Innlevering. Kjempegreier. Jeg fikk to. Ja. Det går fint. Kjempegreier. Takk skal du ha. Ok. La oss fortsette. Fikk nettopp vite da at buksene oppe på innlevering mangler, så de skal ta og fikse etter timen, bare slik at de med der. Bare sånn at når det gjelder Kristiansund, så har vi også en studentassistent der. Han heter Inge Saunes, og han... Og det blir akkurat samme opplegget der. Det kommer til å ligge bokser med innlevering for retting i Kristiansund. Følger samme opplegget som statistikk. Ok. Vi har et nytt case. Nytt Oscar Sylte-case. Hvor vi skal lage en salgsprognose for Pepsi Max. Men nå ser vi på kvartalene. Og vi har data for 2014 og 2013. Så legg merke til det at vi skal ha noe for 2015. Men vi har 4 pluss 4, vi har nå 12 punkter da, som i prinsippet vi har kontroll på. Vi har 8 historiske punkter og 4 nye punkter. Viktig at dere er flinke til å liksom... Se for dere hvor langt disse grafene skal være når man tegner opp. Så legg merke til hvordan vi prognostiserer forskjellige situasjoner i samme bedriften, sant? Tror dere? Og det er helt normalt, sant? Og enten ser det på aggregert nivå, det på kvartalsbasis, på ukesbasis, kunne også vært på dagsbasis. Det er litt avhengig av hvor man ønsker å ha informasjon og hva man bruker den til. Så la oss begynne å tegne kvartalene. 3, 4, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Det er jo da dem som vi har data for, og så kommer da de 4 nye, som er 2015. Det er 9, 10, 11 og 12. Hvis vi har... måten vi liksom har gått fram på nå er hele tiden å starte fra scratch, og så spørre oss selv hva er det som er fornuftig å gjøre, sant? La oss begynne med å si, ja, dette her er jo da i... tid. Og legg merke til en annen ting. Nå er det ikke antall flasker lenger, men det er kroner, ser dere det? 10.000 kroner. Og det er heller ikke unormalt. De ønsker å ha en salgsprognostisering. Hvor mye kommer vi til å selge i kroner og ører? Ikke i antall flasker lenger. Så her er det på et aggregert nivå, ikke sant? Et litt annet aggregert nivå. Typisk bruk for budsjettering, for eksempel, sant? Så vi har et spenn mellom 50 til 100 til 200. Sånn. For når man tegner sånne grafer, så er det jo selvfølgelig viktig å velge fornuftige i 10.000 NOK. Og her er det kvartal. Ble litt lang i grafen, men slikt skjer. Så første punkt er 50. Andre punkt er 130.
Tredje punkt er 200. Og fjerde punkt er 140. Ok. Så det var jo da på en måte ett år. Nå gikk vi gjennom første året. Så er vi tilbake igjen til 60. Cirka der. 50. Der. Opp til 120. Ja, 100. Opp til 180. Og ned til 150. Ja. Jo. Jo, farsken, det har du helt rett i. Fint at du sa fra det til slutt. Ok. Ja, han har helt rett. Jeg begynte med 2014, men vi skal selvfølgelig begynne med 2013. 60. Ja. 120. Sånn. 180. Og 140. Så vi på 50, da det gjorde det rett nå? Nei, 150. Svart. Det var et godt poeng, gitt. Sånn. Så vi nede på 50 igjen. Og så er det opp på 120. Og så er det 180. Nei, 130. Steik, altså. Kjenner det begynner å bli litt... Og så er det 200. Og så er det tilbake igjen til 140. Sånn. Vanskeligere gjort enn takt, eller hva skal jeg si. Sånn. Logikken her er jo da at i vintermåneden, spesielt januarkvartalet, januar, februar, mars, så selges det ikke så mye Pepsi Max. Det er kaldt. Så kommer våren, da får vi en sving opp. Og så kommer sommeren, som er en slags topp når det gjelder salg av Pepsi Max. Og så detter vi ned igjen på senhøsten og vinteren. Men vi detter ikke like langt ned som til januar, februar. Litt på grunn av jula, da. Handles veldig mye brus i jula. Og så gjentar mønstret seg. Hadde jeg tegnet opp flere år nå, så hadde dere sett at det hadde gjentatt seg hele tiden. Men med variasjoner. Vi ser at det er variasjoner, men den gjentar seg. Så her
ser vi på mønsteret at det er en, og vi bruker også fornuften vår til at her er det en sesong. Det er sesonger. Hvert kvartal er på en måte sin egen sesong, følger gjerne årstidene, ikke sant? Vinter, vår, sommer og høst. Og det følger da forskjellige salgsprognoser derfra. Og de gjentar seg. Og vi skal lage noen prognoser for de fire neste. Så det vi må gjøre, er at vi må ta høyde for at det er sesong. Så vi har et sesongmønster. Så la oss starte litt. La oss tenke logisk. Det er det aller beste. La oss tenke litt. Selv om det er kommet et stykke ut på dagen i dag, så jeg forstår hvis dere er slitne da. Kan hende at de kommer til å stoppe av litt tidlig i dag, og så heller fortsette neste, bare for å ikke få det til å bli for mye. Jeg lurer på om vi skal bare innlede dette her problemet, og så kan vi heller ta pause. Ta det igjen, for eksempel i øvingstimen. At det første vi gjør er at vi går gjennom litt i øvingstimen. Men jeg har lyst til å bare diskutere litt hvordan vi tenker her. Så problemet er det samme som alltid. Vi har kommet hit. Vi skal velge et punkt her. Så la oss gjøre sånn som vi gjorde ved trend. La oss gjøre sånn som vi gjør når vi bruker eksponensiell glatting. Vi har kommet frem til et nivå. Ikke sant? Vi er her. Ok? Så la oss bare bruke random walk da. Ikke sant? Vi har bare tatt siste observasjon, blir første prognose. Er dette rett? Nei. Hvor burde vi være hen? Det er det viktige spørsmålet. Hvor burde vi være hen? Jo, vi burde vi være... Hvor lang tid bør vi gå tilbake igjen for å finne den korrekte sesongen her? Ok, så vi har, her er januar, februar, mars. Her er altså vinter, vår, sommer, høst. Vinter, vår, sommer, høst. Hva som kommer da? Vinter. Så vi burde egentlig faktisk være her, vi. Her burde vi være. Enig? Så i forhold til vanlig prognostisering, så må vi ta høyde for trenden, sant? Nei, få høyde for sesongen. Og sesongen bestemmes av lengden på sesongen. Så hvor lang er den sesongen her? Hvor mange perioder omfatter denne sesongen her? Sesonglengden er... Hvor mange perioder er det? Vi snakker om kvartal, så det er fire, sant? Så sesongens lengde er fire. Så for hver fjerde periode så gjentar mønstret seg, sant? Hadde vi sett på ukesbasis i stedet for nå, så hadde vi hatt 7 på sesong, sant? For da er det mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, og så har vi en sving opp på fredag og lørdag, sant? For da selges det mer brus. Og så er vi ned igjen på søndag, og så minst på mandagen, og så vekster det gradvis igjen. Dette er også et samme type mønster, sant? Men da går det på dagbasis. Skjønner jeg? Da er sesongen på 7 dager. Og vi må assosiere hvert punkt med det tilsvarende punktet i sesongen. Sant? Sesonglengden er 4. Og det er viktig. For når vi skal lage prognoser nå, så må vi relatere hvert punkt til sin tilsvarende sesong. Så hvis vi skulle ha gjettet noe bare sånn blindt, så kunne jeg nå ha tatt...
tatt de to punktene der og lagd et gjennomsnitt av de to. Da har jeg fått en sånn cirka-sesong. Er det ikke sant? Hvis jeg hadde bare tatt de to vintermånedene, regnet sammen gjennomsnittet av de to, så har jeg et ok estimat på en faktor. En sesongfaktor. Så spørsmålet er hvordan vi kommer ifra det punktet her, ned hit. Så hvis de kaller den sesongfaktoren for F, og vi er nå da, hvis vi ser her, så har vi X hatt 8. Og dette er da, nå tenker jeg på den vi har regnet ut ved hjelp av vanlig eksponensiell glatting. Så hvis vi bare brukte eksponensiell glatting uten å gjøre noe, så hadde vi suttet igjen med den her. Hvordan er det man justerer sesong? Jo, man har en faktor, men man legger den ikke til. Vi adderer ikke faktoren. Vi multipliserer. Så vi har en multiplikasjonsfaktor. Ved trend så hadde vi en addisjonsfaktor. Vi la til, sant? Men med sesong så er det hensiktsmessig å multiplisere med faktoren. Så det punktet her som vi er ute etter, det er F gange X hatt 8. Hvor F er da en sesongindeks, kalles gjerne. En sesongindeks som viser hvorvidt vi, ja, hvis den er større enn 1, så går vi opp, hvis den er mindre enn 1, så går den ned. Og hvor mange faktorer har vi behov for da? For en faktor klarer jo ikke å si om vi skal opp eller ned, sant? Enig? For alle punktene. Så i neste punkt nå, punkt 10, så skal vi jo opp igjen. Ja, da må vi ha en ny sesongfaktor. Vi må ha sesongfaktor for første kvartal, sesongfaktor for andre, faktor for tredje og faktor for fjerde. F, T pluss 1, F, T pluss 2, F, T pluss 3 og F, T pluss 4. Hvor dette er da faktoren for første, andre, tredje og fjerde sesong, sant? Og de der må vi da ta med i beregningen og beregne faktoren som vi skal gange med for å komme frem til den for å justere for sesongen. Vel, da kommer det vante spørsmålet. Hvordan starter vi? Hvordan har vi alltid startet? Jo, vi starter ved å starte ved begynnelsen. Så ser vi hvordan vi kan beregne en sesongfaktor, hvor vi da multipliserer med en eller annen faktor her, for hvert ledd vi tar. Bare for å adskille året her. Så her ser dere liksom året adskilt. Vel, vi husker at ved trend så hadde vi nødt til å ha to punkter, husker dere det, for å skaffe oss trendfaktoren. Hvor mange punkter tror dere vi trenger nå for å skaffe oss det initielle
sesongfaktorene. For å bare starte, for å starte prosedyren. Jo, da trenger vi hele den første, en hel sesong først. Sant? For vi trenger å ha initielle faktorer for hvert første sesongledd. Så initielt. Så hvis vi starter her, X1. Og en viktig forskjell da, er jo det her at nå har vi et repetitivt mønster. Ikke sant? Så vi kan i prinsippet behandle hver sesong for seg selv. Og det betyr i prinsippet at vinterkvartalet, hvilken prognose synes dere vinterkvartalet kan ha? Vi kan alltid si at ja, det er den verdien der. Men vi kan like godt starte med gjennomsnittverdien av alle de vinterhalvårene vi har, sant? Fordi at de hører på en måte sammen. Enig? Vi har et sett med vintre som vi kan måle av. Så i stedet for å benytte oss av det litt usikre ene punktet der, så har vi faktisk flere punkter som er relatert. Det hadde vi ikke når vi har utentrent, sant? For da vet vi ikke om det ene punktet er relatert direkte til det andre, en eller annen viss rekkefølge utover. Men nå så antar vi det. Så vi antar at det punktet her og det punktet her, de er faktisk relatert. Og da kan vi benytte det til å skaffe et bedre utgangspunkt. Sant? Så nå så sier vi bare det at den der er lik x1 pluss x2. Sorry, pluss x5. Bra, bra at du våkner. Herlig. Pluss x5. Del på 2. Det var jo veldig viktig. Selvfølgelig x5. Hvis ikke, så blir det jo revgålet. Så hvis vi tar... Det var jævla dumt. Det kan hende at de hjelper å gjøre feil her hele tiden, men det blir jo... Så det blir 50 og 60 dette da. 60 pluss 50. 110. Nei, 65. Mm? 55. X2 pluss X6. Og legg merke til denne hoppet her i tid. Det blir jo vesentlig. Det kommer med hele tiden, sant? Så dere er nødt til å holde styr på lengden på sesongen. Og relatere punktene som er sesongrelaterte. Det blir 120 pluss 130. Som blir 125 da, sikkert. X3. Er 180 pluss 200, det blir 2, blir det 190 da, og x4, er 150 pluss 140. Det blir like 145. Så dette er da våre initielle prognoseverdier. Men dette er kun nivåene, sant? Nivåene som vi starter med. Fordi at, og hvorfor gjør vi det sånn? Jo, fordi at du kan tenke deg at hvis vi har justert vekk sesongen, så vi har liksom trekt ifra sesongen nå, så får vi noe som helst skal oppføre seg på en rett linje, sant? Da får vi igjen behovet for eksponensiell glatting.
Så på x-en så skal vi kjøre normal eksponentiell glatting, men så skal vi da justere for hvert punkt for sesongen på samme måten som vi justerte for trend, men nå legger vi ikke til, nå multipliserer vi med trendfaktoren. Så la oss, hvilke initielle trendfaktorer bør vi ha da? Altså F1 til F4. Noen som har en idé om en faktor her? Så jeg tror vi kan fortsette neste gang egentlig. Kjenner jeg relativt sliten. Jeg tror vi fortsetter neste gang. Vi har kjørt nå i snart 3 timer i et strekk. Da kommer de til, på onsdagen, så kommer de til første time til å gjøre ferdig det eksempelet her, hvis det er ok for dere. Og så fortsetter vi med øvingstimer utover det. Videre.